Küssen, das ist ein Move. Oj, så är det, ser du på kulen nu, Petter? Var det fina, eller? Der er en sånn lekeku, det ikke en ordentlig ku der. Men hvorfor har du sett på småhetsene på fondene? Har du sett på dem, eller? Er det der du kan innføre?